Vi i Høyre var jo veldig spent på hvordan det skulle gå å arrangere et landsmøte med opp til 200 deltakere her på Gardermoen. Vi har alle vært med på veldig mange møter på Teams og Zoom og andre digitale flater de siste månedene, og ser at det kan brukes til mye, men det kan ikke erstatte den menneskelige kontakten som du får av å møte andre mennesker. Og det at vi nå både har vært 200 mennesker som har møttes her på Gardermoen, og i tillegg har kunnet møttes fylkesvis andre steder i landet, gir dette landsmøtet en helt annen dimensjon enn det ville hatt hvis vi kun skulle arrangert det digitalt. Som et regjeringsparti så er vi nødt til å være ekstra forsiktige når vi gjennomfører møter av denne typen. Og vi har opplevd at Thon Hotels har vært veldig flinke til å imøtekomme de behovene vi har hatt. Det har vært veldig tydelig informasjon, veldig god avstand under både møtet og under måltidene. Så vi har aldri følt at vi har vært utsatt for noen forhøyet smitterisiko gjennom dette møtet i dag. Og alle jeg har snakket med nå etter møtet var veldig godt fornøyd med gjennomføringen og veldig begeistret over endelig å kunne møtes. Så vi vil absolutt oppfordre andre bedrifter og organisasjoner til å vurdere det. Og eventuelt kombinere det med en hybridløsning som vi har gjort her, da, der du både kan ha noen fysisk til stede og ha med noen digitalt. Så dette viser jo at det er mulig å møtes selv med de restriksjonene vi har i dag.